Dommer Trygve Kjensli og FKHs Torbjørn Kallevåg kom i fokus da sistnevnte ble utvist allerede etter 25 minutter spill i gårsdagens 1-1-kamp mellom FK Haugesund og Bodø Glimt. Etter kampen stilte den løpsterke bømlingen seg uforstående til det røde kortet. Jeg var oppe i situasjonen, jeg var sittet etterpå. Jeg husker, tror ikke jeg var borte i Lode. Jeg får en takling på balen, og balen forsvinner ut, og så springer han inn i meg. Så det er to stykker som møtes i stor kraft, men hvis han mener det er gul kort, så får han bare mener det er gul kort. Men totalen da, du fikk jo et gul kort tidligere, var det alt for strengt da, med det røde? Ja, det er jo da. Jeg kan ikke stå her og si noe jeg ikke mener, så jeg mener jo det er strengt. Det er jo da. Det er jo utrolig trist for Torbjørn, så du kan si han skuffer laget, men det er jo dommeren, som jeg mener da, som har årsaker i dette, og det er jo ikke deg, Torbjørn, så jeg synes du skulle legge det så mye på deg, men det er trist for Torbjørn. Får ikke være med opp til Trondheim, spiller mot Rosenborg på fotballens festdag, så det er jo det er mange konsekvenser. Ja, den er kjipe. Ja, men det går greit. Vi kommer til å stille med 11 mann der oppe, så kommer vi til å bite godt ifra seg, så får vi håpe vi får beholde 11 hele kampen. Mikkel Dessler kom i fokus etter 73 minutter, da Bodø Glimt fikk straffe. Fortell hvordan du opplevde den situasjonen. Der blir spillet en litt høy bold inn i feltet, og jeg står bak Lajuni, tror jeg han heter. Han temmer den med brystet, og så står jeg egentlig bare der, og så faller han. Har du ikke armene litt i ryggen på henne? Nå, altså, man står jo ikke sånn her som fotballspiller jo. Man bruger jo hele kroppen. Men om jeg føler, at jeg skubber ham nok i ryggen til et straffespark, så må det nok bli et nei. Ferdinand, hvorfor mener du at Mikkel Dessler var FK Haugesunds beste spiller i dag? Nei, for jeg mener han tar ut Leone ekstremt bra. Det er kanskje en situasjon han slipper han til, eller så står han sterkt i hele kampen, og det er en god prestasjon. For meg er det den beste klarpetsspilleren i dag. Og du mener at du er minst like god som han du har erstattet, Kristoffer Haraldseid? Det vil jeg ikke uttale meg om. Jeg har fått vite, at han har vært en riktig dyktig spiller, og da vi møtte ham Molde her sist, virker han til å være en solid spiller, så det kan jeg ikke uttale meg om. Haraldseid skårer jo i dag, så du må åpne målkontoen. Ja, det er ved at være på tide og få noen målpoeng, det kommer nok forhåpentlig. Takk for praten, Mikkel. Ja, Palle, endelig inne i elveren igjen. Kristian Grenheim, vi kan prate med deg i samme slengen. Hvordan opplevde du denne helt spesielle kampen hvor dere spiller 10 mot 11 så lenge? Nei, det var jo en krigekamp der dommeren preger det. Det må jo være ærlig å innrømme. Han har mange situasjoner der han ikke leverer på elitserienivå. Så det er kjipt, men vi skal ikke skylde for mye på han. Ja, vi må gjøre jobben selv. Og det høres ut, eller ser ut som du har lyst til å si noe, eller hva tenker du om det som skjedde ut på her i dag? Jeg kan ikke si noe for å få i karantene. Likevel, det er sterkt som du sier, det viser moralen i laget når dere står så godt dere gjør mot årets formlag i norsk fotball. Ja, altså det viser veldig moral, og jeg synes vi står opp godt. Vi spiller en mann mindre i nesten 70 minutter, og sammen får 1-0 i revet, så klarer vi å få et mål. Og heldigvis fikk vi en dødball så satt, så det var noe godt det. Ja. Og at du er nest siste mann på skåringene, det skjer jo ikke hver dag det. Nei, det var ikke meg, det var Benji. Jeg bare feiret som om skåringene. Ja, det er alltid sånn. Det er mye adrenalin i kroppen, og da tar det fyr når vi først skårer der. Du tar alt du kan få, altså? Ja, jeg tar alt jeg kan få. Jeg skårer så sjelden at når vi lager skårer, så er det som oftest jeg så jubler høyest uansett. Sånn er det bare. Hvor giret er du i forhold til det som skal skje på Lerkendal nå 16. mai? Nei, jeg ser veldig frem til det. Jeg gleder meg til å spille mot Rosenborg, i hvert fall når Horne og Amber står på sidelinjen. Det skal bli deilig å prøve å slå dem. Hvordan er forholdet til deg to? Sender du meldinger i forkant og fyrer opp, eller hvordan gjør dere det? Nei, jeg har ikke noe sånn annet forhold enn at jeg har hatt i et år som trener her. Begge to er jo verde folk, så jeg har ikke veldig mange verde kompisar. Dommer Trygve Kjensli fikk virkelig høre det av Hima-lagets spillere og publikum da han dømte straffe mot Mikkel Dessler og FKH, og da han vurderte Torben Kallevågs takling som gul kort nummer 2 og utvisning.
I intervjusonen måtte 47-åringen forsvare avgjørelsene sine foran et samlet pressekorps. Ja, utvisningssituasjonen jo som følge av gult kort nummer to for en hensynsløs takling. Slik jeg ser det, så spiller Haugesund-spilleren ballen for langt fra seg og skal gjenvinne. Og det mulig han på ball, men i tillegg så går han til på en hensynsløs måte og fullfører på spillerens, Bodøgren-spillerens fot. Og jeg oppfatter det som en hensynsløs takling, og derfor gir jeg gult kort. Du aldri tviler altså? Nei, egentlig ikke. Hva med straffesituasjonen hvor du mener at Dessler, jeg tror du mener at han dytter i ryggen i hvert fall? Ja, slik jeg ser det så får han to armer i rygg. Ja, billig eller ei, men jeg føler det et frispark. Jeg hadde blåst for det midt på banen, og da må jeg også blåse for det innenfor 16. Men når sånne situasjoner oppstår, kunne du ønske deg at det var VAR i norsk eliteserie, at du kunne gå og sjekke det på en TV-skjerm etterpå? Ja, det aldri noe ulempe det å få kvittert ut om man har gjort riktig med en gang, selvfølgelig. Så jeg er heller en tilhenger av VAR, ja, enn motstander. Ja, men det sitter jo en delegater oppe fra fotballbundet og en observatør. Det kunne vært mye enklere hvis jeg kunne hatt kommunikasjon med deg. Det kan være VAR-leit det da. Men så kunne de suttet der, så kunne de bare underbygget din om det var rett eller galt. Det synes jeg, for de sitter jo der, de får betalt av NFF, så de kunne liksom godt hjulpet deg. Så det synes jeg bare for å hjelpe dommerne. Hva synes du om det? Nei, vi må ha en skikkelig protokoll og et skikkelig opplegg på det. Vi kan ikke holde på sånn. Ferdinand Krohn Haaland var, uavhengig av VAR, uenige i Trygve Kjenslis utvisning av Torbjørn Kallevåg. De dekker seg under en paragraf med hensynsløs, så hører det jo voldsomt ut. Kallevåg kom i en overgang, og hva gjør du når du kjører en overgang? Du kom i fart. Så enkelt er det jo bare, så får han kanskje litt langt, men det er jo ikke hensynsløs. Du prøver nå en ball. Hvis du ser etter cirka 80 minutter, så har han Christian Grindheim akkurat samme situasjon ute på venstre siden. Han trekker seg vekk, så får han kast i stedet. Han trekker seg vekk utover situasjonen for å unngå gult, eller jeg tror ikke han hadde gult fra før, men han unngår det gula, men trekker seg vekk. Christian Grindheim har jo ikke fart. Kan ikke komme inn i fart. Ja, men jeg er litt sånn bobo på den utvisningssituasjonen. Burde man VAR i Eliteserien? Med 10 år, men det er så utrolig dyrt. Det er dyrt ja. Å drifte. Ja, men de sitter jo glette sitter oppe. Og sitter en annen oppsatt. De kan jo sitte med, så kan de sitte med en Mac foran seg, sånn så her. Så kan jo, altså, det tar jo 2 sekunder. Ja, du har rett. De ser det jo på reprisen. Det er jo ikke noen avanserte greier. Sånn, det er kallet VAR-light da. Jeg mener, jeg snakket med Gert Charles Grinner, men jeg var helt enig. FKH-keeper Helge Sandvik trøblet litt med et utspill i starten av kampen i går. Utenom det håndterte 29-åringen greit det littla som gjestene kom med. Sandvik innrømmer likevel at det terte på å spille med 10 mann i 3/4 av kampen. Ja, vi ble jo veldig lave da, det er forskjellen. Så vi får trøkk på oss, men uten at de skaper en del sjanser. Så vi må være fokusert hele tiden. Hvor nervepirrende var det i sluttminuttene da de tross alt trykte dere litt der selvsagt for å score, Bodø? Nei, du er sånn i bobler når du spiller ut på det, så du tenker ikke så mye på nervene. Du blir ikke så nervøs hos oss på tribunen, så ikke kan påvirke. Nei, det er mye verre å sitte og se kampen, det er helt forferdelig. Så det er mye bedre å stå bak der og ha litt kontroll selv. Alexander Stølås ble redningsmannen for FKH da kampburet hadde passert 75 minutter. Venstrebekken videre befordret enkeltstussen fra Fredrik Pallesen Knudsen i nettet, og var som vanligt nøkterne i beskrivelsen av prestasjonen. Nei, det er vel en sjelden visitt av meg inn i 16. Jeg ble stusset på bakgrunn, så treffet han meg i hovedet. Så alltid gøy å score, men det hadde vært bedre hvis vi vant. Men hvordan du klarte å rote deg opp i straffefeltet, det er jeg mest opptatt av. Var det noe nytt, eller? Jeg har spilt mye alle ved, vet du. Så, ja, det var jo alle ved, jeg der. Du hadde et kanonfrispark rett før der, så strøk stolpen nå. Takk. Ja, det var ikke langt ifra. Nei, det var ikke godt nok. Det var ikke det, nei. Nei, det var ikke. Da hadde jeg skåret sammen med 2-1. Ja, Jostein. En berg- og dalbanekamp. Hvor svært så du på det da Kallevåg måtte ut etter 25 minutter? Ja, for meg så var det helst en dalbane. Det er klart det blir en vanskelig kamp. Sikkert for både Ås og Bodø Glimt. Du må forsvare deg, ligge der og bare skive, og så må du vente på en overgang eller en dødball. Så det ble ja, en kjedelig kamp. Du fikk liksom ikke adrenalin i gang heller, så det var, jeg synes det var tungt, himla tungt. Det som var positivt i dag er at jeg ikke gikk på det tredje strake tapet, det hadde vært tungt foran Lerkendal. Ja, det hadde vært knalltungt. Det hadde det. Da mener jeg om en ting i hvert fall. FKHs høyrebekk Mikkel Dessler hadde en verdige konkurrent i kampen om bestemannsprisen på Haugesund stadion i går.
det var denne gjengen fra VEA som rula på Østre tribune. Unnskyld. Du, dere er på FKH-kamp nå? Ja, stemmer det. Det høres ikke sånn ut. Nei, vi må jo få fram klubben på en god måte, sant? David, hva er det som har bringt denne her VEA-gjengen til stadion her? Nei, vi er med på det som FKH har, som heter Haugesund Jubel. Så da har vi tatt med oss et par stykker fra VEA. Et par stykker? Dere er jo langt over 200. 260, så det ble bra. Tor Risanger og spikeren skryter dere her. Ja, vi har med oss en innlekt Albert Mannes, som står i, i bresjen her. Okay. Albert, vi må få noe som hører hjemme her på stadion nå når FKH spiller. Hallo, hallo, har dere meg? Haugesund! Vi tar på ny! Å, Haugesund! Å, Haugesund! Er deg ligge! Som vi nevnte i klippet her, så falt spiker Tore Risanger pladask for heia-gjengen fra Karmøy. Heia-gjengen var helt fantastisk. De var sto på, altså, og var nydelig. Og de tok seg ikke sånn selvhøytidlighet av noen. Helt rolig på. De tok bølgen til og med? Ja, det var helt fantastisk. De tok den islandske med klapping og greier. Det var helt fantastisk. Det neste som kommer, de må ha det å strekke seg etter, for det var kjempegøy å se dem. Det var omsider kjempegøy å se Avaldsnes-damene i aksjon igjen nå. På lørdag slo Olaug Tveten og lagvenninnene hennes Stabæk hele 4-0 på Skeien, og Stordjenta besøkte oss i Mixzone på stadion. Endelig ble det seier, Olaug, etter, hva var det, 20. forsøket i år? Ja, det var vel ja, rundt der, ja. 4-0 over Stabæk. Du hadde ett mål. Hvordan opplevde du kampen? Nei, det var... Det var en god kamp fra vår sida. Fortjent 4-0-seier. Så det var egentlig bare veldig kjekt å spille kampen og ja, følge ting flyt. Og så klarte vi selvfølgelig å holde 0-0, så det var veldig, veldig kjekt. Hvordan var lettelsen i garderoben etterpå? Ja, det var god stemning på oss, ja, sånn, så da, vi trengte den. Mm. Ja, for dere, det har vært en enormt tunge sesong så langt for dere. Ja, det har jo ikke akkurat gått helt veien, men vi satser jo på at den serien der var det som skulle til, så satser vi at det kommer flere serier. Du har fått ditt store gjennombrudd i Avaldsnes-drakten og i Eliteserien denne sesongen. Hvorfor har du fått deg? Hva er det som har løsnet for deg? Nei, jeg først og fremst så er jeg jo skadefri. Jeg tror ikke jeg har vært så lenge skadefri som jeg kom til Avaldsnes. Så det har jo hjulpet med litt stabil treningshverdag. Så ja, jeg kom til god form og ja, fått spilt mye på A-laget da, fast. Så nei, det har vært veldig bra for meg å på en måte fått den gode treningshverdagen da, og kommet meg i form. Mm. Blir dette et vendepunkt for dere, tror du? Nå er det røde i siste kamp før pausen. Snur det nå? Det gjør det.